Ja, jeg har den gleden av å presentere prosjektet vårt Harvest for dere. Formålet for Harvest, det er rett og slett å genotype et stort antall norske individer og lage et representativt nasjonalt kohort-kontrollutvalg. Og vi ønsker å gjøre genotypedata lett tilgjengelig for forskere. Det har jo allerede vært nevnt, jeg nevner det igjen. Vi fikk finansiering fra NFRs biobankprogram som utlyste 20 millioner. NFRs mål har vært å finansiere en stor analyse av høy kvalitet basert på materiale fra nasjonale biobanker. Så vi har fått totalt 20 millioner fra NFR. Jeg har lagt inn at noe som jeg har fremhevet, at dette er ganske mye jobb. Og i ettertid, dette la vi ikke inn i søknaden når vi søkte, men i ettertid, så når jeg regner på det, så mener jeg at vi minimum har en egeninnsats på 10 millioner kroner. Så dette er en stor dugnadsinnsats fra flere institusjoner. Partnerne i Harvest er fire institusjoner. Det er FHI, Folkehelseinstituttet, NTNU, Universitetet i Tromsø, Universitetet i Bergen. Per Magnus ved Folkehelseinstituttet er prosjektleder. Jeg kommer tilbake til organiseringen av prosjektet litt senere. Men hva er det? Hva er det vi kommer ut med? Først skal jeg si hva vi fikk finansiering til, og så skal jeg si litt mer hva ble det, eller hva blir det, for det er litt forskjeller. Vi fikk finansiering til å finansiere genotype 24 000 individer, eller prøver fra individer. Og de ville opp til å bidra med alle triadene i HUNT, altså helseundersøkelsen i Nord-Trøndelag, som består totalt sett av 120 000 individer. Og når man tar alle triadene, altså mor, far og barn, trioene i HUNT, så blir det rundt 5400 prøver, 1800 triader. Ifra Tromsøundersøkelsen så har vi ikke samme muligheten til å se på, til å velge triader, så der har vi valgt 6200 cirka prøver ifra de 40 000 deltakerne fra Tromsøundersøkelsen. Og da har man valgt litt ut etter hvor man har mye dyp eller ekstra informasjon, fenotypisk informasjon. Ifra mor og barn kohorten ved Folkehelsa så har vi tatt utgangspunkt i 4000 triader, mor, far og barn, totalt sett 12 000 prøver. Dette er fra da totalt sett 270 000 deltakere i mor og barn. Dette utgjør da de 24 000 prøvene som vi søkte om midler til å gjøre genotyping innenfor det budsjettet vi la frem da. Nå viser det seg at vi har en meget dyktig prosjektgruppe, må jeg få lov å si, med noen veldig dyktige forhandlere. I tillegg så går ofte prisene litt ned på kostnadene for genotyping, så vi har klart å få inn og planlegge å øke utvalget med 5000 cirka prøver ifra HUSK. Da får vi enda bedre nasjonal dekning, med får med noen vestlendinger. Så det jobber vi med nå. Så da vil det nå under Harvest-finansieringen være 29 000 prøver. I tillegg så har vi en meget god samarbeidspartner, Pål Njølstad, som skal snakke sammen her etterpå, som vi har da koordinert Harvest-prosjektet i samarbeid med dette ESC-prosjektet. Det vil si at vi bruker akkurat samme plattform, og vi bruker akkurat samme utvalgsmetodikk. Han har basert sitt, eller vårt, felles samarbeidsprosjekt på mor- og barnprøver. Igjen triada, mor, far og barn. Og har vi får da finansiert og øker utvalget med 21 000 individer, altså 7 000 triader igjen, sånn vi totalt sett for mor og barn gjelder dette 33 000. Det blir veldig mange tall her, jeg beklager det. Men det dere kan huske på er 29 000 pluss 21 000 er 50 000. Så rundt 50 000 individer vil være en del av samme datasettene som er, ja, hvor vi har brukt samme metode for å få fram genotype data. Kort om organisering. Vi har en styringsgruppe, den har vi basert på Biobank Norge-nettverket og styringsgruppen der. Vi har en prosjektgruppe som sørger for daglig drift, hvor Per Magnus er da leder, og jeg er koordinator, og NTNU er sterkt inne.
Vi har også sett behov for å ha ganske spesifikke arbeidsgrupper, for dette er ganske kompleks prosjekt. Jeg kommer enda nærmere inn på det med kvalitetssikring. Kvalitetssikring er veldig viktig, mener vi, for denne type datasett, så vi har lagt ned mye arbeid i det. Så vi har hatt en, eller har en arbeidsgruppe på det står genotyping QC pipeline. Det er egentlig kvalitetssikring av genotypedataene. Og så har vi en arbeidsgruppe som ser spesielt på IT-infrastruktur, altså hvordan skal vi legge opp til at forskere skal få tilgang til disse dataene. Kort om valg av analyse og laboratorium. Vi valgte den billigste chipen og den beste chipen for dette formålet, mener vi. Vi valgte Illumina Human Core Exome, altså på det tidspunktet, dette utviklet seg jo, som har et delt innhold. Den har noe som er exom-fokusert, som fanger opp noe mer sjelden variasjon. Og så har den akkurat tilstrekkelig med vanlige enkelte varianter, som gjør at vi kan også gjøre det som heter importering. Så vi får en god dekning av vanlig variasjon over hele genomet. Laboratorieanalysen de har gjort i Trondheim ved NTNU Genomics Core Facility, et utmerket samarbeid med dem. Så hvor er vi nå? Som sagt, vi har lagt ned et enormt arbeid i å gjennomføre selve genotypingen. Det er mye logistikk for å få alle disse prøvene til analyselaben og få gjennomført analysene. Og vi har lagt ned kanskje enda mer jobb i kvalitetssikring. Det er det vi har jobbet med dette året, og som vi stadig jobber med. Alle Tromsø-prøvene er ferdig kjørt, altså ferdig analysert ifra labben, og vi jobber nå med kvalitetssikring av dem. Alle mor- og barn-prøvene, altså de 33.000 prøvene, de er ferdig kjørt, og de er veldig nær ferdig kvalitetssikret. Hunt-prøvene de er i ferd med å bli ferdig genotypet i disse dagene, og vil gå rett over i kvalitetssikring nå snart. Og så er vi i oppstartsfasen med tillatelse for å kjøre huskprøvene. Der må vi ta en runde med å se på samtykke og muligens sende inn nye samtykker for å kunne bruke de prøvene til dette prosjektet. QC-gruppen, igjen, er det 9-10 stykker, i en fantastisk flott gruppe, satt sammen fra 3 store institusjoner i Norge. Jeg mener at dette prosjektet har vært en kjempesuksess spesielt i forhold til akkurat dette, å klare å danne tverrinstitusjonelle grupper som jobber veldig godt sammen. Jeg skal ikke gå i detalj i disse, men jeg vil gjerne vise dere, bare for å illustrere den jobben de har gjort, med at man kjører gjennom en ganske kraftig og god kvalitetssikring. Helt raskt, man ser på sjeldne og vanlige varianter og gjør en vask eller en kvalitetssikring av disse dataene. Man slår den sammen, man vasker dette datasettet, og man gjør de vanlige, dette for de som er inne i det, så dette er veldig sånn standard, men dog noe komplekst, også fordi vi har triadedesign. Dette er kanskje det viktigste. Vi kommer ut med et veldig rent og pent datasett, og vi legger opp til å kunne gi tilgang til data på ulike nivåer. For vi ser for oss at det er brukere, forskere, som har ulike behov. Noen vil ha tilgang til veldig rå data og gjøre veldig mye av dette som vi allerede har gjort, da. Også selv. Mens andre vil ha et veldig ferdig klart til å gjøre analyser. Datasett. Så her vil vi kunne levere data på ulike nivåer. Det er bare hele flowcharten. I tillegg, bare sånn for å vise det vi mener er et tegn på god kvalitet, eller et av mange. Vi har kjørt noen duplikater. Det har vi gjort med vilje for å kunne si noe om treffsikkerheten på metoden, altså på analysene. Og de vi har kjørt 2 ganger, altså duplikat, der ser vi at det er bare 3,5 markører av totalt 600 000 som ikke er like. Så vi mener at dette er en ganske god analysemetode. Igjen, bare for å... Det er litt vanskelig å vise dere datasettet, så derfor prøvde jeg å finne noen sånne illustrasjoner på at det er noen som jobber med det, det finnes data her. Dette er altså for de som kjenner til disse dataene, så vi ser at her ser det ut som noe går veldig gærent, og det er helt riktig, og det er litt av poenget.
noen av disse luker vi bort, altså de markørene som ikke fungerer, de tar vi bort. Så dette er bare bilder fra kvalitetssikringsstegene. IT-infrastruktur blir jo veldig viktig. Dette er jo ikke sekvenseringsdata, men likefullt når man jobber med så mange, med et så stort datasett i forhold til antall individer, så tar det plass. Og ikke minst når man skal kjøre analyser. Så man kan ikke basere seg på å ha det på sin vanlige computer. Ei heller ønsker vi det. Så vi har tenkt en del på dette. Vi har gjort ganske mye, og vi kommer til å tenke enda mer og gjøre enda mer i forhold til å klarlegge hvordan, helt nøyaktig hvordan det, forskerne skal få tilgang til dette. Korttidsplanen har vært at vi ønsket å gjøre genotypingen, vi ønsket å ta vare på det, så det har vi gjort ved Hunt. Dataene ligger nå ved det som heter Hunt Cloud, som også har blitt bygget opp og forsterket. På lengre sikt så tenker vi at det er en veldig fin infrastruktur som ligger der, men i tillegg så har vi TSD, som er tjeneste for sensitive data ved Universitetet i Oslo. Vi jobber også tett sammen med Biobank Norge igjen, og ikke minst med Elixir i forhold til verktøykasser inne i TSD blant annet. Fremtidige forskningsmuligheter. Går veldig kjapt gjennom det. Disse genotypedatene kan jo brukes for seg selv som en slags norsk kontrollgruppe. I tillegg så er det jo viktig å tenke på all den annen informasjonen som ligger i kohortene, hvor det biologiske materialet kommer ifra. Både om fenotyper og eksponering. Jeg har bare listet opp en rekke ulike ting som finnes da fra selvrapport, legemidler, livsstil, arbeidsmiljø, infeksjoner, og også sykdommer er jo da selvrapportert gjennom spørreskjema. Man har antropometriske data målt på helseundersøkelser, og man har kliniske undersøkelser. Det finnes mye data i kohortene. I tillegg så vil det jo være ønskelig og mulig å koble disse dataene til registerinformasjon. Skal ikke gå inn i detalj på alle de mulighetene som ligger i registeren, men det er mange. Både på eksponeringssiden, på sykdom, utkomme og på andre bakgrunnsvariabler. Kanskje enda viktigere, hvordan få tilgang til disse dataene? Jeg synes det er litt viktig å ta fram. Det er ikke for å liksom skape, for å poengtere på en måte, hindringer, men for å poengtere at dette er viktig. Alle må ha eget rekkebehandlingsgrunnlag for å kunne bruke dataene, for å gjøre den forskningen de ønsker. Vi vil legge ut informasjon som skal gjøre det lettere for dere å kunne henvise til riktige, allerede eksisterende behandlingsgrunnlag, og hjelpe dere gjennom den prosessen som best vi kan. Og så er det også viktig å tenke at all den forskningen hviler på de eksisterende samtykkene vi har i kohorten i dag, og på de dataene som forvaltes av de ulike forvalterne, altså for hønt og mor og barn. Vi ønsker veldig å forenkle prosessen og har tenkt å få til en postkasse eller en portal, og vi vil bidra sterkt på rådgivning og tilrettelegging for hurtig behandling. Praktisk tilgang versus utlevering. Det setter vi også veldig høyt. Vi ønsker å gi tilgang til data og ikke levere ut kopier av datasett. Dette er store datasett. Så tilbake til det er det vi ønsker å gi tilgang da innenfor Hunt Cloud eller innenfor TSD. Og så vil det være et spørsmål med deling av data. Der har jeg dessverre ikke noe godt svar enda, annet enn at det jeg ser for meg at vi ønsker igjen at deling av data aller helst bør skje på aggregert nivå. Og det mener jeg er en fordel for det norske altså vitenskapelige forskermiljøet, at vi må lære oss å gjøre disse analysene selv. Men som dere ser, det er et spørsmål her. Dette er ikke helt avklart, og det må vi diskutere videre. Og vi tar selvfølgelig gjerne innspill. Pris. NFR har jo betalt for genotyping av disse dataene, så de skal jo ikke tjene penger på noen vis. Dette skal være lavkost, men det er viktig igjen å påpeke at dette med bruk av IT-infrastruktur, for eksempel, det er ikke lagt inn i finansieringen til nå. Der har vi snakket med forskningsrådet, og de fremhøver hver gang jeg snakker med dem om at det er veldig viktig at man legger inn i de søknadene om penger når man skal bruke dataene. Så er forskningsrådet villig til å, sånn som jeg har hørt i hvert fall, gi penger til det. Når kan man få tilgang? Kanskje det aller mest viktige. Vi har sagt senest 1. januar. De er veldig, som dere
som jeg allerede har sagt, mange av disse dataene jo færre genotypet, så vi har rådata, men vi har veldig høyt fokus på at vi vil stå inne for de dataene vi gir tilgang til, at det høy kvalitet. Så det det vi jobber med å finjustere på noen og prøve å se totalen også til slutt. Så min oppfordring til dere å starte med REC-søknadene nå. Sjekk nettsiden vår i oktober for oppdatert informasjon, for så vidt nå også, og få sendt inn en REC-søknad. Her skal jeg bare vise at dette en skisse av... Dette er bare for å vise at vi egentlig on track. Dette tidslinjen som jeg tegnet på et møte i januar. Så vi stiler mot 1. januar 2016. 2016 med utlevering. Det mulig at den nettadressen syns alt for dårlig der, så den kan jeg få distribuert på annet vis, men vi har en egen nettside innunder Biobank Norge sine nettsider. Der det en knapp midt på siden som heter Harvest, så der kan man gå inn og lese om prosjektet. Takk, det var i grunnen det jeg hadde. Tusen takk skal du ha, Gunn-Peggy, for introduksjon av et veldig spennende prosjekt som kan komme mange til nytte. Det noen spørsmål fra salen? Ja, Finn Vesmørk fra OS og er barneonkolog. Vi har jo i barnekreftmiljøet holdt på med dette her lenge og laget egne banker og har nå et svært sekvenseringsprosjekt gående på nordisk basis. Hvordan vil det være? Det også en Illumina-plattform. Hvordan vil det være å koble og få tilgang til å koble nordiske data opp mot, eller norske delen av dette opp mot dette prosjektet? Jeg vil jo si at det bør det være gode muligheter til. Altså koble opp mot det, altså sammenstille, sette ved siden av andre, for du tenker at det ikke de samme deltakerne her. Men det, jeg mener at det bør det være gode muligheter for. Men da vi inne på det som jeg sa om deling av data, der jeg har ikke på måte det gode svaret på hvordan vi skal gjøre det, men jeg vil veldig gjerne ha innspill og samtalepartnere og ifra dere, altså innspill fra brukerne på hva behovene. Kom opp med dem, så det lettere å diskutere hvordan vi skal få det til.